Hvorfor ser alt sammen så bra ut? Ok. Hallo, hallo, YouTube, og velkommen til Luddelabben. Med en feil her. Ok, samme det. I dag ser vi på Shaders Mod, som du sikkert har skjønt. Jeg tror jeg får utrolig dårlig FPS akkurat nå, for denne modden her krever så sinnssykt mye av PC-en min. Jeg har ikke verdens beste PC selv, så... Ja, det vil kanskje ikke fungere helt optimalt på min PC, men det den gjør er at den adder rett og slett bedre grafikk på Minecraft, og det har dere kanskje lagt merke til. Du ser kanskje her også at gresset beveger på seg. Er ikke det utrolig kult? Leaves også, du kan se her. Det beveger på seg. Det blåser i leavesa. Du kan til og med putte ut en, skal vi se, en rose, og du ser den beveger også på seg. Utrolig, utrolig, utrolig kult, ikke sant? Du ser også at lyset får på en måte sin egen grafikk. Det er jo det shaders på en måte gjør. Nedre inn skygger og litt bedre lys og så videre. Men det skal sies at det krever utrolig mye av PC-en din for at dette her skal kunne fungere. Så hvis du ikke har en... se på skyggen min da, det er dritfett. Hvis du ikke har en superbra PC, så anbefaler jeg egentlig ikke å laste ned i det hele tatt. Og hvis du skal kjøre shaders på fullt, med full grafikk, så tror jeg det nesten krever en monster-PC, altså. Du bør liksom ha kanskje 2 GB grafikkort. Jeg tror jeg kanskje holder for å kjøre det på fullt, det er jeg ikke sikker. Jeg har 1 GB grafikkort, og jeg synes det ser... Altså, jeg har ikke... Du kan se her, den har en egen option, denne her. Og jeg kjører nesten alt på lavest her nå. Hvis jeg skruer opp denne her for eksempel, så tror jeg det vil bli litt mer lag. Men det vil også se bedre ut selvfølgelig. Det er kanskje til å være sånn motion det. Så når jeg snur på meg så blir jeg på en måte litt sånn blendet. Jeg vet ikke hva jeg klarer ikke å forklare motion. Motion blur. Det ser utrolig bra ut, men krever mye. Men det er shaders. Hvis du vil laste denne, så kan du se i beskrivelsen. Husk på at den krever mye av PC-en din. Så hvis du spiller på en gammel laptop, så ikke prøv å laste det en gang, alt jeg på å si. Det er bare waste of time. Den krever utrolig mye. Så snakkes vi i neste episode av Luddelabben. Ha det bra!